Hjertelig velkommen til en ny episode av Carl spiller Minecraft Halloween edition. Ja, nå er det jo Halloween. Jeg gir ut denne episoden her på selveste Halloween, og i den anledning så har jeg en liten overraskelse. Det er jo nemlig sånn at når jeg spiller Minecraft, så filmer jeg jo alt jeg gjør. Men denne gangen har jeg gjort noe litt annerledes. Jeg har nemlig, før jeg avslører det, dere husker kanskje i forrige episode at jeg bygde en ny etasje over her. Og det var jo litt gøy, at jeg plutselig hadde dobbelt så mye plass. Men det jeg har gjort nå, er at jeg har fortsatt å oppgradere huset mitt. Så nå tenkte jeg det første jeg skal gjøre er å gi dere en liten omvisning i det nye huset mitt i Muffins Meadows. Vi kan begynne her. Her kan vi se, vi har to doble kister. Måten man får doble kister på, det er å sette to kister ved siden av hverandre. Oppi her har jeg våpen. Jeg burde jo hatt litt mer våpen, egentlig. Og her har jeg litt ting. Relativt mye dirt, det er ikke det vanskeligste i verden å få tak i, for å si det sånn. Og så, når vi går rundt her, så her har vi soverom, faktisk. Før så lå jo, og så sto jo senga bare inntil hjørnet der, men nå har jeg soverom. Så det er en liten oppgradering. Og jeg har lært meg å lage skilt, se her. Eventful bedroom. Yeah. Så, det er der. Og før vi går opp igjen, så kan vi ta en tur. Nei, vi går opp igjen først, vi går opp først. Andre etasje, som jeg lagde i forrige episode. Kan vi se her. Second floor, it does nothing. Det er, ja, greit oppsummert. Det er jo egentlig ingenting her. Jeg har fakler da. Jeg tenkte jeg skulle lyse opp så mye som overhovedet mulig, så derfor så har jeg bare spammet fakler så det holder. Nå hørte jeg noen monsterlyder igjen. Her er tredje etasje. Invisible everything. Ja, relativt lite spennende det også, egentlig. Men vi har også fjerde etasje, emergency exit, mind the gap. Så her kan vi gå ut da. Gå ut og se på utsikten. Dette er flott. Her har vi Nå kommer du og avbryter omvisningen med disse hyggelige folka som jeg skal drive på. Men i hvert fall, det er den. Men det slutter ikke der. Vi har nemlig en ekstra emergency exit som egentlig bare er der. Just because, jeg vet ikke helt hvorfor. Men! Ja, nå kan du lure. Se. Her fortsetter vi oppover. Her kommer musikken, det passer bra. Og der har vi en dør til. Og her oppe, hva er det for noe her? Jo, floor over 9000. Og se her da. Det er det høyeste du kan bygge i Minecraft. Og her har vi utsikten over hele alt som finnes i verden. Se så flott. Det er vakkert. Det er, dette er nesten, det er nesten så jeg gleder meg til å vise det til dere. Det er litt sånn der, mamma, se hva jeg bygd. Og mamma er litt bare, ja, det tar lang tid. Men dette er the fruit of my labor. Så jeg er litt stolt, jeg er litt fornøyd. Hvis du lurer på hvorfor jeg ikke filmet at jeg bygde alt dette her, så er det fordi det tok ekstremt lang tid. Ikke ekstremt lang tid, jeg har jo hatt en del å gjøre ellers og sånt, men det hadde tatt i hvert fall 5, 6, 7, 8 episoder, tror jeg. Og 8 episoder med meg som bygger, det tror jeg ikke. Ja, det tror jeg ikke. Så, derfor så gjorde jeg det sånn, men jeg håper dere liker det dere ser. Vi har jo, skal vi se hvor ble det av det nå? Det var nesten jeg hoppet ut, så det var ikke smart. Det hadde vært en ganske brå slutt på omvisningen. Der! Her har vi, to your right, you can see the new tower. Der er det alle tårnet jeg bygde i episode 3. Det står der. Majestetisk og fint. Jeg har gravd litt rundt her, kan du se. Men tårnet lot jeg stå sånn for minnes skyld. Men det er faktisk, det tårnet her er faktisk høyere enn det tårnet jeg bygde i episode 3. Så der kan du se, det er ikke gærent altså. Nå kan vi jo gå ned igjen, for vi er ikke ferdige enda. Vi er ikke ferdige enda. Det vil si vi er ferdige inndørs. Men det er jo ting som skjer utenfor også. Det er ikke så mye riktig nok, og jeg er ikke ferdig. Men jeg tenkte jeg kunne vise dere hva jeg har mekka. Jeg kan jo nevne at jeg har ikke vært ute på eventyr mens jeg ikke har filmet.
For det er litt juks. Jeg har lyst til å ha med meg dere når jeg er på eventyr. Når jeg gjør ting som ikke er kjedelig, da skal jeg jo filme det. Da skal jeg filme det. Ja. Her er det jo ganske flatt. Jeg skal sikkert gjøre et eller annet mer spennende enn dette her etter hvert, men foreløpig så har vi da terrasse. En terrasse per etasje, det også er fint. Men se her. Nei, se her. Her bor jeg jo. Og her kan du se jeg har en sånn der, en vollgrav heter det vel. Gjennom, ja rundt hele huset mitt, har jeg en vollgrav. Og den har den funksjonen at det skal være vann der. Men det er jo litt beskjedent med vann, forløpig kan du si. Så jeg prøvde å få en foss. Prøvde å få en foss til å renne her, men det er jo ikke sånn i Minecraft at ting fyller seg opp. Det bare ligger og daffer som en sånn der død, ja, jeg vet ikke engang. Men selv om jeg bygde liksom den der demning-tingen her da, for å få vannet ned hit, så funket det dårlig. Men, jeg finner ut at jeg kan bruke en bøtte. Jeg har ikke lært meg å lage en bøtte enda, men det skal jeg gjøre. Og hvis jeg gjør det, så kan jeg fylle opp denne her med vann, tror jeg. Så det skal vi prøve på senere. Her har vi satt opp noen gresskar for å feire at det er Halloween. Det er koselig. Og her ser vi da hvor høyt det her faktisk er, det tårnet her. Så nå kan monsteret bare prøve seg. Kan bare fuckings prøve seg, fordi at nå er de screwed. Men vi går over her da, her ser vi skiltet. Welcome to Muffin's Meadows, forever alone. Jeg spiller jo på single player server, så det er ikke så veldig mange å ha selskap med her i verden min. Det er liksom bare dere som hører på og ser på. No creepers, kibai, og no signs, please. Yes! Det var det jeg hadde å vise frem til dere i dag, tror jeg. Jeg tror det var alt, hvis ikke jeg har glemt noe. Men, jo, så over til neste punkt på to-do-lista mi i denne episoden. Jeg har jo fått litt kommentarer. Det virker som alle sammen, nesten alle sammen som har kommentert, vil at jeg skal fortsette å ta opp alt, sånn som jeg har gjort hittil, med unntak av denne episoden her, så det har jeg tenkt å gjøre. Jeg skal ikke gjøre masse ting mellom episodene, sånn som jeg har gjort nå. Dette er et engangstilfelle. Så jeg skal ta dere med på hele reisen min, sånn som dere vil. Ellers så var det... ja, jeg har fått litt tips. Kullekrisfull, jeg vet ikke om jeg sa det riktig, men i hvert fall en YouTube-user har gitt meg noen tips til oppskrifter som jeg skal se litt nærmere på snart. Og Jensemann Jensen fra Facebook, også for så vidt fra skolen min, har gitt meg noen flere tips. Blant annet at når jeg er ute og utforsker, så burde jeg sette fakler bare på den ene siden, sånn at jeg vet hvilken vei jeg går. Det var egentlig veldig smart, så det har jeg tenkt å prøve å gjøre hvis jeg husker på det. Ja, en ting da, som jeg fant mens jeg bygde ut, det er, mens jeg drev og bygde den der emoten her, eller vollgraven som det heter på norsk, så fant jeg jo en hule. Rett ved siden av huset mitt. Og det, nå skulle jeg liksom finne den, men det, kanskje det var der da. Ja, nei, jeg fant i hvert fall en hule da. Og det kan hende at den hula er grunnen til at jeg hører monsterlyder. Det kan godt hende. Så vi kan jo prøve å utforske den. Men før vi gjør det, så har jeg lyst til å prøve å finne ut hvordan jeg kan få vannet opp i den her, for det hadde jo blitt veldig pent, synes jeg. Her er det selvfølgelig litt vanskelig å komme seg opp herfra igjen. Men det jeg kan gjøre da, som er ekstremt logisk, det er, skal vi se, bare jeg kommer meg bort her så skal jeg vise deg. Her, hvis jeg bare gjør sånn, så kan jeg svømme opp fossen. Det er så Lars Monsen at jeg kan svømme opp fossen. Ja. Da tror jeg at jeg kan begynne å tenke litt på å lage en bøtte. Ta meg inn igjen. Jeg vet ikke hvordan jeg lager bøtte, men jeg må prøve. Det var... Jo, det var faktisk en av de tingene som han godeste kullekrisfull fortalte meg hvordan jeg skal gjøre. Om jeg husker det, det vet jeg jo ikke, men jeg skal prøve. Hvis jeg bare putter litt cobblestone. Jeg mener det er cobblestone jeg skal bruke. Mulig jeg tar feil. Men var det... Sånn? Nei, det var ikke sånn. Var det... Sånn? Nei. Nei. Fail. Ok. Men hvis jeg bruker iron i stedet, da.
det kan hende funker. Oi! Ja, se der, ja. Det fikk jeg shares. Ja, så bra. Det trengte jeg også. Klippe sauer. Veldig bra. Nei, nå bruker jeg... Ok. Der, ja. Der kan vi se. Tusen takk, kullekrisfull. Da vet jeg hvordan jeg får bøtte. Bøtte. Og da kan jeg prøve med en gang. Eller skal jeg bygge et par ting til først? Jeg fikk jo også oppskriften på piler. Nå har jeg jo ikke bue nå. Så det er jo litt, kanskje litt sånn redundant å begynne å lage piler før jeg har bue. Men det var... Skal vi se hvordan var det? Det var en fjær. Og det var en pinne, tror jeg. Det har jeg der. Og det var en flint som jeg har der. Da prøver vi det. Skal vi se. Fjær. Pinne. Og flint. Ja, ja, ja. Se der. Det er ikke gærent, altså. Nå kommer det seg. Men jeg kan jo prøve å lage en pil og bue. Det har jeg ikke fått beskjed om hvordan jeg gjør. Men for at jeg skal prøve å tenke litt logisk, da. Så er det vel... Jeg vil tro, sånn helt uten å ha sjekket på forhånd, så vil jeg tro at jeg må ha string. Det får jeg jo av monsters. Sånn. Ja. Ja. String of this. Ja. Jeg vil tro det er sånn her. Det var det altså ikke. Men, da kan vi prøve... Ja, det, ja, ja, men det var ikke verre, nei. Nei, men så flott. Da har jeg pil og bue også. Så bra. Nå begynner jeg å føle meg litt mer badass her. Det er bra. Henter jeg pilene mine, som jeg har fra før. Så 45 piler, det burde holde en stund. Nå er det natta, så da gidder jeg ikke å forholde meg til det. Så da går jeg og legger meg i den nye soverommet mitt. God natt. Ja, flottes. Sånn. Da er vi tilbake. Hva mer er det jeg har fått oppskrift på? Jo, klær. Klær har jeg aldri laget før. Dette er episode 14, tror jeg. Jeg har fortsatt ikke klær. Det er jo litt størselig. Men jeg fikk beskjed om at armor, det får man hvis man fyller... Oi, hva var det for noe? Minecart. Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Nå brukte jeg opp nesten alt her, ja. Ok. Men iron chest plate. Der kan du se. Er det noen sak? Den putter vi på der. Haha! Buff 3D-brillelink. Nice. Nice. Men, nå som jeg ikke har iron, er det noe mer jeg kan lage? Kan jeg lage det av cobblestone? Det kan jeg kanskje ikke. Nei, det kan jeg ikke. Ok. Men hjelm også skulle jeg jo hatt da, men det har jeg jo... Nå har jeg brukt opp iron. Da passer det kanskje bra at jeg skal ut og reise. Det tror jeg. Ja. Da trenger vi visst litt mer iron for å lage flere ting. Men det er greit. Det er helt i 100% skjønneste orden. Men før vi drar ut på eventyr da. Hvis vi rekker det i denne episoden her i det hele tatt. Nå som jeg driver og gjør så mye annet. Oi, da var det creeper, ja. Ja, du tror du skal... Ja, ok. Det er to av deg, ja. Bla, bla, bla. Sånn. Ha. Og du også, ja? Ja, ja, ja. Bare kom og prøv deg. Oh. Ja, han prøvde seg, han. Men han klarte ikke å ødelegge noen ting som var viktig. Så da er det greit. Det er så deilig å føle at man har litt kontroll. Det er ikke ofte man gjør det. I Minecraft. Kan vi se. Kan jeg bare ta litt vann? Eller går ikke det? Er det ikke så lett? Jeg prøver. Det gikk dårlig. Ok, da kan jeg ikke hente vann sånn. Hvis ikke jeg gjør noe veldig feil. Men da får vi kanskje prøve å gå til sjøen. Kanskje man ikke kan hente vann fra fosser? Det er jo litt mons i den sikt. Men det er greit nok. Jeg kommer til å få den beste voldgrava i verden, vet du. Det kommer til å bli sånn der... Jeg har liksom basseng utenfor huset mitt. Der, ja.
Jeg får sånn basseng utenfor huset mitt, og så bare kommer alle jentene liksom bare, åh, vi bader hos Carl. Og så bare, yeah, og så bare kommer de og bader, og så, ha, kom vi bad med oss deg, Carl. Så bare jeg bare, nei, jeg gidder ikke nå. Og se der, ja. Jeg hadde mye vann i den bøtta. Så det, sånn kommer det til å bli, vet du, akkurat sånn. Alle jentene kommer og bader. Ja. Så bare, ja. Men i alle fall da. Det vannet her er veldig lite flatt. Sånn vet du. Det hjelper. Det gjør det. Så jeg bare tar den runden her et par ganger til. Dette er spennende å se på, det kan jeg tenke meg. Sånn. Bare heller vi litt mer. Sånn. Haha. Det her blir så fint. Det blir så fint at du kan... ja, jeg vet ikke hva du kan gjøre engang. Det... ja. Se her. Det er finere enn Felicia Day på en god dag. Skal vi se her. Da kan vi begynne å fylle på litt, litt baki her også. Sånn. Så er vi snart rundt. Det er ikke så mye vann. Men, kanskje det er en sånn ting som jeg kanskje kan gjøre mellom episodene. Akkurat det å løpe og hente vann og sånn. For det er jo, det er vel omtrent like spennende som å se en person løpe frem og tilbake og hente vann i virkeligheten. Og det er jo ikke så spennende sist jeg sjekket. Sist jeg gjorde det. Så det var virkelig at jeg gjorde det. Det er jo litt slemt å drive og se på en person hente vann uten å hjelpe den og sånn. Men det er ikke så lett for dere seere å hjelpe meg å hente vann i Minecraft. Det er det jo ikke, annet enn at dere er her og ser på, sånn at jeg kan prate med dere. Så vi blir kjent, det vil si. Det er vel egentlig bare dere som blir kjent med meg. Og jeg vet ikke hvem, jeg vet egentlig ikke noen ting om dere. Og når jeg tenker sånn på det, så er det jo litt creepy, men ja ja. Sånn er det. Det er sånn man ikke skal tenke så alt for mye på. Hvis man lager videoer på internett, for da er det jo det det handler om. Andre blir kjent med deg, du blir ikke kjent med andre. Så, ja. Nok om det. Da tror jeg vi skal spise litt, for nå begynner jeg å bli tom for mat. Sånn. Ja. Vann. Jeg er snart ferdig nå, altså. Jeg lover. Snart ferdig. Snart ferdig. Ok. Da bare slenger vi den oppi der. Ja. Men da tror jeg vi avslutter for denne gang. Og da sier jeg tusen takk for meg. Og håper dere likte det nye huset mitt. Og at dere er spent på hva som skjer videre. Så er jeg i hvert fall veldig glad for alt av tilbakemeldingen og alt jeg har fått. Så tusen takk for meg. Lykke til videre med hva enn dere driver med. Og ha det bra. Bye.